alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite Battle Royale, Norges dårligste spiller, der dere ikke skal forvente at jeg får masse kill. Men dere kan forvente underholden, dere skal forvente at jeg gjør alt galt. Så jeg tenker at jeg hopper rett inn i solo. Jeg er glad for at bots er borte vekk, eller i solo da, eller i vanlig game da, så er det botter, i hvert fall i solo. Så det er litt kjedelig. Så hvis jeg får kill, stor sannsynligvis, så er det bot, eller AI som jeg kaller det. Ikke glem å like og subscribe. Klarer vi å få 100 like, så skal jeg kjøre gang med en giveaway. Men 100 like først. Da er jeg kommet til bussen. Minne på at jeg streamer fra mandag til fredag 17.00 til cirka klokken 8, bortsett fra onsdag, for da jobber jeg med noe annet. Ikke glem å like og subscribe, for at dere skal få litt ekstra underholdning av at hvor dårlig jeg er. Positive i det er at jeg blir jo bedre for hver gang. Var det noen der? Synes jeg har hørt noe. Jeg har SMG. Jeg har shotgun. Jeg har ikke tacken min. Jeg er veldig glad i tack. Så det håper jeg å finne her borte. Se der, er det en som prøver å skyte meg? Han står på toppen der. Se der! Han står på toppen der! Sitter og forstår på toppen der, le. Det gjør det, ja. Åja. Skal jeg gi han gratis, ikke gratis skill, men gratis forsøk. Så nå skal jeg stå helt stille her, skal du få snipe meg. Hva? Han får bare stå der, skal jeg ta loot litt i mellomtiden. Skal du virkelig prøve å drepe meg, mister? AI? Jeg vet det. Da! Fikk vi takken min. Litt mer happy for attack, ja. Litt mer happy for attack. Noe sier at jeg har lyst på den sniperen. Skal vi se. Hvem som skjøt på meg nå, da? Jeg hørte hvem som skjøt. Hvor det ble av, det vet jeg ikke. Åh, jeg var dårlig. Det var dårlig av meg. Jeg hadde jo felle, da. Det hadde jeg. Er det noen som driver og sniper her, da? Er det en eller annen luring som driver og lusker på dem? Kan ta den der i stedet. Tok jeg tydeligvis ikke med det jeg skulle ta med uansett, så det var greit at jeg la merke til det. Skal vi se. Kom igjen nå! Ikke den her er sånn som styrbar, er den ikke det? Mener jeg er det. Reload. Det er bare den som skjøt, ja. Oi, jeg har ikke shotgunnen min! Jeg ser. Tok ikke jeg og drepte en her i Stara? Får vi ta den i scenen da. Nothing. Ok, borte vekk ble den tacken. Oi, jeg må kanskje ta healet med ditt skjold, ja. Der har vi en AI. Hadde du tack? Så sånn litt ut. Jesus.
Gjør det vondt det der, mister. Der tok han meg, for jeg stressa. Veldig bra, veldig bra! Han hadde... jeg satt på felle. Han hadde lite liv, tror jeg. Ja, et hit til så hadde han vunnet. Eller hadde jeg tatt han. Veldig bra spilt for dere andre som så på. Ja. Dansa du? Fuck, ass. Uansett, håper du likte det. Ta og like og subscribe. Og så får jeg ta og følge med på han som da mente han overlegen tok meg. Han tok jo meg, fordi jeg feilet. Men han holdt på dabbe selv, altså. Dansing, vet du, det er noe nytt i denne her kapittel 2, du danser. Dæven seg ikke. Ha det bra!